3. Mesterdetektiven Dolok Holmes og assistenten hans, Dr. Fanny, befant seg i Stasjonsgata. Våren var kommet til Spydberg, og til å være et åsted var det slett ikke et dumt sted å tilbringe påsken. Ganske snart fikk de øye på dagens mistenkte som kom ruslende ned i gata. De gikk og presenterte seg for rockeren. Mikael Krohn, svarte mannen og rakte frem hånden. Stemmen hans var så dyp at det dirret i bakken da han snakket. Jeg jobber med et nytt blogginnlegg. Blogger du? Spurte Dr. Fanny overrasket. Ja, jeg blogger om musikk, men jeg jobber fremdeles med å finne personligheten min. Så jeg sitter her og leser den der Sofie Elise-bloggen for inspirasjon. Du er ganske populær, er det ikke? Jo... Nølte Dolok Holmes, litt usikker på om hun ville være det rette forbildet for Agarokkeren. Vi har hørt at du var i huset der det grusomme mordet fant sted. Det stemmer, men jeg var et helt annet sted. Det er et digert hus, så jeg kan umulig rekke fram og tilbake dit i mørket, altså. Hvor i huset var du da? Spurte Dolok Holmes, mens Dr. Fanny gjorde noe artig. Jeg var i biblioteket, eller mediateket som det heter vel. Jeg lånte en data og undersøkte noen blogger. Rett før strømmen gikk, så leste jeg seblast.com. Ja, den var ganske artig. Dolok Holmes noterte flittig. Har du gjort deg opp noen tanker om hvem morderen kan være? Lød mesterdetektivens siste spørsmål. Jo da, svarte Ragarokkeren. Jeg er sikker på at det er han der gitaristen fra Hallingdal. Han som ble med i bandet til broren sin, før bandet skiftet navn og ble berømt. Dolok takket for svarene, og de fortsatte sporet videre. Både Dolok og Dr. Fanny visste nå hvem de skulle se etter. Gjør du! Musikk.